får vi gjøre dette smaket, så trenger vi litt av. Nå er tre fyrstykker sånn. Tenner jeg på. Til dette eksperimentet trenger du maisena, vann, noe blanderi og litt konditorfarge. Det vi skal lage i dag, det er et slim som oppfører seg veldig rart. Det kan være både hardt og rennende. For å lage det, tar vi maisena, tar spiseskjeer, litt grann vann, og litt konditorfarge. Og for å blande, bruker vi fingrene våre. Bland sammen, sånn at limet ditt blir nesten som en deig når du tar på det. Her er det masse man kan forske på helt selv. Så bland i maisena og vann, helt til dere får blandingen akkurat sånn som dere har lyst til. Maisena og vann, det er det vi kaller for en ikke-newtonisk væske. Et vanskelig ord, men det betyr at det er hardt hvis vi tar på det, og flytende hvis vi lar det ligge i ro. Det forsøket vi skal gjøre nå, det har vi kalt sprekkeballong med sitron. Et veldig innovativt navn der altså. Til dette så trenger du en ballong som du skal blåse opp, og så trenger du litt sitronskall. Det første vi må gjøre, det er å blåse opp ballongen. Noe sånt. Og så knyter den igjen. Sånn. Og så må vi finne fram sitronskallet vårt. Og da tar vi en ganske fersk del av skallet. Da kan vi enten prøve å sprute saft sånn på. Og hvis ikke det funker, så kan vi bare ta oss og gni litt. Og da er det viktig at sitronskallet ikke er sprekt. For hvis det er sprekt, så vil ikke saftene komme ut, og da vil det ikke si pang. Men grunnen til at det her skjer, er at det er et stoff i sitronskall som heter limonell. Og limonell, det er tilsvarende noe som er i gummin på ballongen. Og noen ganger så er det sånn at like stoffer reagerer med å løse hverandre opp. Og det er det som har skjedd her. Lykke til!